Wow. Psycho. Hallais! Og hjertelig velkommen til min kanal. Jeg er Knutarn, og i dag skal vi fortsette å spille Layers of Fear. Dette blir episode 2. Så da tenker vi bare starter continue og bare kjøre på. Ja, som sagt så dette her er painting simulator, horror game som jeg kaller det. Ja, basert på painting. Skal vi se. Nå hang spillet seg. Skal vi se hvor. Båten er her, ja. Hvor? Hvorfor startet vi her nå? Han har ikke vært save. Ok, vi bare gasser gjennom her nå. Vi datt vel ned her en plass. Kjempeskummelt. Jeg har aldri vært her før. Hallo. Hellais. Jeg har sett her før. Kjempeskummelt. Skru på lyset da. Ok, 3, 2, 1, 1. Det så skummelt, vet du. Det er skummelt greier. Kjempeskummelt. Skal vi se. Jo, da har vi avsluttet sist. Ok. Da skal jeg bare sjekke om alt er ok med recording her. Bang, bang og bang. Ok, da starter vi. Og så kjører vi. Hallais! Og hjertelig velkommen til min kanal. Jeg er Knutarn. Og i dag skal vi fortsette å spille Layers of Fear. Episode 2. Det her er et horror game basert på painting. Jeg kaller det painting simulator horror game. Og vi avsluttet her forrige gangen, så da er vi klare til å fortsette runden våre. Da er vi klare til å fortsette historien om painting simulator. Open the door. Er dere klare, folkens? Det her blir helt psychos. Jeg må ha en liten slurk før jeg går inn. Ok, 3, 2, 1. Kommer vi tilbake igjen nå, eller? Hallais. Var du på bildet i stad? Hør. Hører du støyer? Er det headsetet mitt, eller er det lyset der? Merkelig. Ja, vi kom fra... Vi kom upatt igjen fra den, ja. Det var jo helt ulogiskt. Ulogiskt. Eneste er jo... Ja. Jeg husker ikke hvordan det var. Her er vi ferdigutforska, da. Ja. Oi. Skimmer. The door is closed. Oh no! Jeg hater sånne bilder der. Som stirrer på meg. Ikke se på meg. Ok, her skal vi bare løpe gjennom da. Jeg vil løpe gjennom. Ikke skje noe. Shit. Ikke noe til helvete her, vet du. Så jeg fikk strekk, jeg. Ok, nå må vi se. Jeg må skru ned volupet litt, for det var jo... Paint deep lies. Ok, folkens, det her er ikke bra. Sånn er det moderne painting. Now, a tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Hey, hva står det nå? I am not that round. Hva kan det ha vært? Som sagt, jeg hater sånne bilder som står en gang som det her. Og så stirrer de meg liksom. Jeg skal ikke henge tilbake, ok. Jeg må fortsette da. Hello, it's me. Helleis. Ok, da starter vi på hjørnet her. Utforsker. Ikke noe glasses. Oh, what? Var det noe som gikk inn i bålet? Nei, bålet, se. I peisen nå, eller? En mouse? En mouse? Åh. Oi. Åh, shit, han bare blir stekt, da. His man is crazy. Åh, det var skikkelig kaldt her. Oi. Sorry, ass. So that's life. That is life. Whoa, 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 whoa. Psycho. Hva? Å, fikk gåsehud da. Hva var det derfor da? Snakk om sånn jumpscare helvete. Oi, der skjedde noe. Hva var det bøker? Jeg må se etterpå. Jeg rakk ikke å se hva det var for noen gang. Creeper shit, ass. Se, det er han der også. Å nei. Bilder fra han her, så gjør det ikke det? Åh, fy faen, jeg fikk gåsehud der nå. Hun må skjegge. Jumpscreen, ja. Nå glasses, ja. Glasses, ok, nå bare fortsetter vi, og så lager vi som ingenting. Open this door. Nei, ikke lukke det. Ikke lukke seg. Ok, nå begynner det å komme så langt i spillet at nå begynner det å komme noen skremningspunkter her. Sånn delvis. Ingenting der. Det blåser gjennomtrekk her, eller? Her. Å nei, heit dit. Å nei, painting. Ok, du blir der ikke noe tull nå. Stay there. Det er en jente som griner. Å nei, Whisker. Whisker, du holder deg der. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Oh, du er fortsatt der. Ok, noen som griner da. Du også står der, ikke noen tull. Ikke noen bevegelser nå. Det har jeg sett en gang før. Er det noe annerledes på det bildet, eller? Husker ikke. Stengt. Dere er fortsatt der. Det er der også. Oh no. Ok, I hate this paprika. Paprika, I hate this room. It's creepy. Skal vi se, nå må vi... Ok, jeg skal hjelpe, så må vi bare løpe gjennom her nå, til lyset der, eller skal vi bare rett og slett bare chillen. Det var meg. Hello. It's me. Just me. To be here. To be not. Paprika, det går mye paprika her. Oh, paprika elsker inne her. Løk og vin og... Åh, kunne jeg tatt det nå, skulle jeg ha gjort det. Klare. Åh, det her så veldig creepy ut da. First step is the hardest. For hva? Oss? Mistenksomt. Nei, kjøkken. En ting er sikkert, jeg hater kjøkken i horrorgame. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg er sikkert på grunn av at det er så mye kniver og fæle ting her. Vi open this. Og ser vi hva som skjer. Oh. Kom den ut av maleriet nå. Wow, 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 wow. Ok, trykk på vekta. touch anything. Okay. What? Okay, skal jeg snu meg? Fuck it, Den var låst. Nei. Den var låst. Okay, we do it like a man. Hello. Okay, slapp av nå. Jeg skal bare kødda. Jeg skal ikke gjøre det lenger. Bare slutt opp nå. Nå vil jeg ikke være her mer. Wow. Ok, nå kan jeg ikke få mer skummelt. Det er potatismos. Potatismoser. Nei. Er det noe der? Først... I looked for a canvas. Oh. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Okay. Mortar. Ja, men det hørtes da interessant ut da. Ok, jeg tror vi skal bort til det lyset, siden det lyser der. Så man må trykke på vekta en gang til. Funker. Den funker. Ok, hello. Oh nei. Oh no. Don't be creepy here. Ja. Ok, er det noen bak her nå? Tenker jeg garantert. Nei. Yes. Yes. Oi. Shapeless Dreams. Vet ikke hva jeg skal kalle det her. Bok. En bok mangler. Ok. Ja, dere bare hvis dere leser gjennom så bare pauser dere det, og så kan dere lese. Så tar jeg og... Jeg skumleser det igjennom, så leser jeg på slutten. Når jeg redigerer filmen, da. Ellers så tar det så lang tid å... Ja, rekorde. Eller lang tid å se på, da. Dust mice, every man... Dust mice. Ja, for faen, så er musen. Jeg har snakket om museproblem her. Deluxe. Her er det nå. Akkurat som vi er liksom han som maler. Jeg får ikke alt det til å stemme. Skal trykke da. Er det bildet av... Ser som vi skal fjerne henne. Oh! Ok, vi gjør ikke det igjen. Oi, lyser der. Nå er det bare sånn. Oi! Det var ikke noe pent bilde. Oi! Jeg skjønner ikke. Oi. Å, åpent. Ok. First, look for the Ja, samme her. Ja, da er det igjen. Er det andre i ansiktet? Shit. Mye om... Stengt. Ok. Ikke noe spennende. Åh. Hello, just me, don't do. Nei, den sangen hater jeg, ass. Åh, tror du det er smaltatt, eller? Gammel heis, det er gøy, vet du. Nei, folkens. Jeg tror det her er en bra plass å bare låse oss inne, og så avslutter vi episoden for denne gang. Så var det bare å følge med på neste episode, fortsettelsen av Layers of Fear, horror game simulator. Da er det bare å like og kommentere og ja, hele den pakka der, og så ses vi neste gang. Ha det!